Hei og velkommen til The Woods 2024 MPO League Card runde 3 front 9 på Bogeyboy sin YouTube-kanal. Edvard, du er back in business. Yep, deilig det. Kneet henger fortsatt på. Så vidt. Så vidt. Og vi er på Sukkis i denne, på denne, dette coveraget. Ja. Det er rett og slett Norges Cup nummer 2 på Sukkevann Frisbee Golf Park. En meget bra bane. Ja, man kan jo si det. En bra bane, banesender Stålsen, Bjørkås og Stakkis. Her har vi topp 10 etter runde 2. Håkon Kveseth leder med hele 7 kast foran Vebjørn Løvmoen. Tobias Hjortland Skjølberg, han er up and coming junior. Han ligger 9 kast bak der igjen. Og så har vi Johannes Andersen, som er en local lad, ja. Som ligger 1 kast bak Skjølberg. Dette blir spennende. Gjør det. Håkon først spiller ut. Min selve er jo godt kjent i det norske frisbeemiljøet han. 1000 rate akkurat. Det er ikke dumt. Ja. Det er ikke dumt. Vebjørn Greger Løvmoen fra Oslo og Team Alpha Discs. Ja. 962 rate, minus 4. God spiller. Neste spiller ut, Tobias Kjølberg fra Sandnes. Spiller for Team A-Shop og Team Bogey Boys, sier vi nå. Minus 2. Så har vi til slutt Johannes Andersen fra Kristiansand og Sukkevann Frisbeeklubb. 9.39 og minus 1. Vi sa vel ikke den, det er goalie at man spiller da, så det er vanskeligste. Ja. Hull 1, par 3, 94 meter. Fått seg en ny oppgradering på T-paden der. Litt opphøyd, som gjør hullet egentlig... Det gjør hullet bedre etter at det ble tatt mye trær når det var storm her i høst. Ja. Men et ganske greit hull 1. Det er en, krever et godt førstekast for Luke for Birdie. Ja. Men skal ikke være for mye trøbbel for lead card der. Jeg føler hullet egentlig har blitt bedre etter, som du sa, stormen og den nye T-paden som har kommet. Det har blitt litt mer fair og litt mer åpent. Ja. For et mulig birdie-hull. Håkon går en litt bredere gap her, eller venstre gapet. Det er blitt veldig åpent på høyre siden også. Så mange... Jeg tror faktisk han skal gå for høyre gapet. Ja, han bare bommer. Han hadde kastet en ganske årsig blisk og prøvde å force den litt over, men... Ja, landet jo helt greit. Ja, det er feilen å gjøre på en måte. Greger lurer faktisk på om går... Er ikke det en boss, kanskje? Boss, ja. Eller tar jeg feil? Jeg lurer på om det kanskje er en boss. Kan være. Det er vanlig å kaste disen, så er det bare for å få den ekstra gliden. Ja, lander på 10 meter her, og traff vel faktisk et tre på vei nå, men ligger til en birdie. Jo. Tobias kaster vel en, jeg tror det er Doombird, det er vel FT3 det. Ja. Så det er overstabil ny speed. Tobias har hatt en meget god sesong til nå. Gikk jo også, ble openspiller i år også. Det ble han. Den ser vel veldig bra ut, den. Ja, perfekt. Det må vi vel kunne si at den var, ja, var veldig bra. Ligger på 3 meter og skal nok klare å ta birdien her. Johannes, usponsa. Hva sier det? Ja. Siste mann ut. Det var mye jubel da, selv om man ikke hører det. Ja. Det var det på alle spillerne da. Det var for så vidt det. Se, han er jo sånn sett mest lokale her. Eller ikke bare sånn sett, han er den mest lokale her, så det kan jo han få litt... Han har spilt banen mest, mener du? Åh, hei sånn. Ja. Så det var det du siktet til? Ja. Ja, det er riktig. Det mest rutinerte, tenkte jeg kanskje å si, på banen. Ja. Håkon, sirkel 2. Og starte med å rett og slett cashen fra 13, 14, 15 meter, ish. Ja, det er ikke dumt det. Og vi får faktisk en deg putt replay etter en putt. Første putten, det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Sjekk deg putt på App Store og Google Play. Så får du... Ja, kan bli like godt å putte som Håkon Kveseth da, kanskje. Ja, kanskje det. Vebjørn. Blir litt kort. Men... ta par, og det er helt greit på et vanskelig hull igjen. Ja. Johannes, sniker den inn. Ja. Den greenen der er ganske rask, egentlig. Den er faktisk det.
Du har ikke lyst til å gå, begynne å bomputte her. Den er åpen, og en opphøyd kurve gjør jo ikke putten spesielt lett. Nei, fin birdie fra Tobias, og Vebjørn bare tapper inn eneste parer på lead card. Ja. Hull 2, par 3, 83 meter. Et trangt første gap her, som, eller ikke veldig trangt, men et, i hvert fall et gap du må treffe, og så har du en liten OB-dam i midt i fairway her. Ja. Som du rett og slett må krysse, og så er det en ganske sånn liten green, for så vidt. Det er litt sånn ulent terreng. Ja, men dette er jo sukkervannet, da. Hull 2 er et av de hullene du tenker på som birdie hull, da. Ja, på goaligheten så er det det. Ja. Håkon kaster airbounds her. Den går rett i vannet, faktisk. Treffer en grein litt på venstre side der, og da skal det mye til å ikke lande OB. Ja. Her er en method, tror jeg, fra Kjølberg. Ok, spennende. Går ut venstre, det er en ganske vanlig feil. Ja. Man blir, det er lett å bli på en måte passiv her, ganske redd for gapet, for du vil ikke gi den OB-en. Så mange glepper den ut tidlig venstre her, og ja, lander bare i skogen. Dette så ut som en solardisk, gjorde det ikke? Så litt sånn ut. Ja. Da er det noe innova, i hvert fall. Det er noe innova, og den akkurat OB, faktisk. Ja. Litt uheldig der. Treffer et tre og kikker ned i OB. Vebjørn. Så litt tidlig venstre, men ja, kommer seg kommer fint gjennom og har fint gjennom en putt. Se om Håkon kan dra frem dette helikopterkastet sitt da. Ser han ikke var safe borte der, den, det treet står ute i OB-en. Eventuelt om han har trukket seg tilbake nå, det kan også hende. Det kan han, være han gjorde. For å få litt bedre vinkel. Ja. Se om Johannes kan klare å redde en bogey her da. Eventuelt kaste ni for birdie, det er jo... Nei, for par. Går han det også? Det går han det. Løser for det innspillet veldig fint. Ja, veldig fint innspill. Tobias, se putter der, han putter veldig langt. Men regner med at han bare skal legge seg inntil. Ja, kjenner han rett, så kunne han gått for den, men så ut til å være et kontrollert og fint løp. Vebjørn for birdien, setter den. Ja, solid start. Gikk jo litt heldig gjennom med de trærne på venstre siden, men det er veldig lov på det hullet. Traff jo første gapet, som er det viktigste. Ja. Håkon Johannes tapper inn boger. Tobias skal tappe inn par. Det stemmer fint. Hull 3, par 3, 80 meter. Ganske så mye nedover. Enda et hull. Enda et av de der sånn sett birdie-hullene på banen. Men det er en veldig skummel green her. Og nesten alt man tenker på er ikke gå langt. Treffe første gapet og ikke gå for langt. Du har sånn sett to linjer folk velger mellom, egentlig. Du har en litt sånn heiserflip på venstre gapet, og så har du der hvor dronen er fløy. Ja. Og så har du det høyre gapet som er litt mer sånn... Det er litt mer flaks, egentlig. Ja. Da satser du litt på gjennom trærne. Men ja, veldig mange kaster også en ganske overstabil putter i det venstre gapet. Ja. Bare for å lande litt før kurv, og måtte gripe bakken litt, da. Ok, man sier det er mer luft enn trær. Det er det jo alltid, ja, men det er ikke alltid det føles sånn. Nei, det føles vel ikke sånn stort sett alltid. Nei. Så putter fra Tobias her. Ja. Går og treffer for et lite skyss der, og stopper jo perfekt i det ene treet der. Treffer faktisk først et av de treene vi snakket om, og treffer noe på green, som gjør at han ligger til en ganske så lett birdie putt for Tobias sin del. Den hadde jo blitt ganske langt, tror jeg. Ja. Eller du ser, det var ikke et veldig hardt kast, men... Nei, men det skal ikke så mye til før du... De glider bare nedover her, ja. Ja. Og så treffer man en rot eller en stein, og så ruller man plutselig... Ja. En halv fotballbane. Skal vi se om... Håkon ble litt for passiv her, rett og slett. Ja. Litt lite kraft. Der er det faktisk litt vanskelig å komme seg til kur også. Det kan være noen trær som ligger litt ugunstig til. Ja, men som oftest har man bare en putt ned. Ja. Johannes. Tror du det er en envy, hvis ikke jeg tar helt feil? Ja, ikke helt på drivene til nå, Johannes.
Men sikker på at det kommer til å komme etter hvert. Ja. Dette er et meget vanskelig innspill. Mye som skjer på bakken og dropper rett bak, men løser veldig det ganske bra. Veldig fin kontroll der. Ja. Bare helt rolig. Så er det Vebjørn. Går rundt på venstre kapp der og løser det veldig fint. Ikke så mye problem her med å putte seg bort. Nei, det var ganske åpent der. Det er vel kanskje litt kortere hvor det er litt mer problemer. Ja. En tester for Johannes. Men setter den for par og redder den inn greit. Ja. Birdie på Tobias, veldig god start. Vebjørn og Håkon tapper inn par. Vi beveger oss videre til hull 4, som da ikke er dette kjente vannhullet. Nei, dette er rett og slett en liten innbytter. Vannhullet, det ble ikke klart. Det var noe problem med den T-padden som var på vannet der. Ja, så dette er jo originalt på originalsløyfa da. Ja, det er vel hull 7 kanskje, sånn totalt sett. Et kort, men meget teknisk krevende kast. Du har to gaps her også som du kan velge mellom, og så har du en skummel green. Ja, det er jo en gjenganger, det er skumle greener. Det er en gjenganger på sukkervann. Se om Kjølberg kan komme seg ned her. Gå for høyregreppet som ja, de fleste velger. Får seg et kick, men så ikke ut til å være den verste kicken det. Kicka litt fremover der, og skal ligge ganske åpent. Ja. Vebjørn. Dette er nok en X3, tror jeg. Pure gap i hvert fall. Stopper vel litt tidligere den. Den hadde kanskje skippet litt langt. Ikke ja, det, så den putt i hvert fall. Ja. Det er en lang, men også skummel putt for så vidt. Ja. Dette er jo kast som Håkon er veldig god på. Disse airbounce kasta med god lengdekontroll. Ser vi catchcamet sliter litt her. Den får flytta seg akkurat. Ja, flytta seg. Den lander jo nesten parked. Ja, det vil jeg si er tilnærmet bullseye fra Håkon. Og har jo en god ledelse her, og gjelder å bare å kontrollere den inn. Ja. Dette er vel kanskje en N-vinn igjen, eller? Nei, jeg tror det er en A2 eller A3 fra Prodigy. Synes den flipper, så. Ja. Det er putt inn fra Tobias her. Den gikk litt ned på baksida, så han var litt usikker der han sto. Men jeg tror den landet ganske nærme. Se Vebjørn her innenfor sirkel, eller rundt sirkelen i hvert fall. Legger seg bare opp. Ja. Det er ikke verdt å gå for den. Johannes blir litt grann kort på putten, eller blir litt høyere kanskje. Og får ikke tatt den burn inn. Nei. Så Kjølberg her har jo ikke en veldig lang putt, men den er sketchy nok, den. Ja, den er sketchy nok. Men han setter den. Ja. Håkon med en birdie. Og øker forspranget sitt til Vebjørn og Tobias og Johannes. Ja. Og vi beveger oss inn til hull 5, par 3, 65 meter. Øyhull, øyhullet på banen, skal vi si det sånn. Det er ganske teknisk, det er ikke langt, men det tre midt i der gjør ganske mye. Det gjør at du på en måte må velge en side. Ja. Så vanlig player er en rolig putter backhand, eller en flex forehand, går det helt fint. Men distance-kontroll, altså lengdekontroll, er veldig viktig her. Det er ganske lett å gå langt også. Det var ganske defensivt fra Håkon. Den blir faktisk alt for kort. Han har vært litt passiv på det i første kast her. Ja. Vebjørn går også backhand.
ser ut til å være en høyre-venstre-vinner nå, som sånn sett er ganske greit på det back-end-kastet. Ja, det er mer plass oppe til venstre for kurv. Ja. Så mange sikter seg bare inn på det. Ja. Men jeg er litt høyere, nede til høyre da, så... Ja, du har sånn sett et safe putt ja, når du putter ned. Ja. Vebjørn ble kort han også, og landet OB. Se om selv jeg kan klare å lande god, den ser bedre ut. Så lenge den ikke er for lang, stopper jo nydelig den. Ja. Og han ligger an til enda en birdie. Det gjør han. Tobias har hatt en veldig god start. Ja. Dette er jo gjerne en birdie man vil ha før man kommer til denne goldsløyfa med de første to vannhullene og noen veldig vanskelige skogshull. Ja, det er jo en birdie man vil ha, men det er fort vekk det som ofte blir bogeyhullet. Ja, det er enten birdie eller bogey som oftest. Ja, eller går han save parren herfra, det er akkurat utenfor sirkelen, så... Ikke en umulig putt, men du risker mye ved å gå for den. Ja, du ser gjæret bak kurva der er veldig lavt, og det er nok veldig med vilje fra Stakkes og Jostal sin side. Der ser vi det. Da er det automatisk dobbelt bogey på Vebjørn. Ja. Se om Johannes kan sette den av. Han har nok tatt den putten her noen ganger. Oi, oi, oi. Han casher den. Rett og slett cash fra Johannes. Ja. Nydelig putt. Du kan ikke gjøre det så veldig mye bedre. Nei, den DG putter replayen der, den er solid. Tap in birdie for Tobias. Ja. Håkon... Bogen ikke, så ikke veldig fornøyd ut der. Greg også tok rett og slett en dobbel før det kom en liten innspill her fra en, ja, en ikke spillende hull 6 par 326 meter. Ganske drøyt hull hvor du har OB hele venstre sida, som gjør at mange rett og slett spiller det her ja, relativt defensivt og får par. Ja. Det er veldig mulig å gå for kurva her også, men det er et veldig vanskelig kast hvor vinkel og høyde og alt som er må stemme. Det må det. Mange går jo bare for å lande langt opp til høyre. Ja. Spiller det safe. Det er så snart det som Tobias prøvde bare. Får du grønne flagget i hvert fall. Kastet før catchcammer da. Ja, Lid så faktisk uten til nesten snubbel der også. Vi har jo en historikk med snubbling og kamera i hånda på Burberry, så... Ja, det skjer. Men der er catchcam på plass, og Johannes får jo et veldig fint kast her. Det er faktisk en lang putt. Det er en lang putt, men igjen ganske skummel green. Ja, det er nok noe. Så ikke noe jeg regner med han går for. Nei, mest sannsynlig ikke. Vi ser om... Enda en høy... Backhand, det er veldig mye safer med en forehand her, hvis man har det. Dette lurer jeg faktisk på om er en leopard, kan ikke det stemme, vet du? T-bird? Ja. Ja, den lander i hvert fall veldig bra etter skip ned i fairwayen. Ja. Ser vi denne Heiser forehand fra Gregers her. Veldig safe. Opp til høyre. Ja. Har bare et litt innspill ned til kurv. Ja. Et hull veldig få går for birdie på. Det er veldig mange som har lengden til å gjøre det, men ja. Det er noe med risikoen og, ja. Det er ikke verdt det. Rett og slett. Ser Tobias bare legger seg opp, selv om jeg tror det frister å gå for den. Frister nok veldig, sånn som vi kjenner Tobias, er nok det en putt han normalt sett ville gått for. Ja. Johannes med et litt sånn halvrun. Ja. Håkon. Kan han se som om han er giret på setten? Ja. Fin retning, bare fin. Lav. Ja. Sette comebackeren greit, og... Blir vel par på hele gjengen, blir det ikke det da? Ja. Jeg regner med det... Det er ikke mange birdiene her. Nei, det er ikke helt statsen, men... Det er det her man egentlig kan forvente fra Lidkart. Ingen som så tidlig i runden har lyst til å...
Nei. Gå for noe så tullete, på en måte. Det er litt det det er å gå for ja. Birdie her. Kan være, er veldig risky. Ja, det er det. Men det er ikke så klart kult å få den, da. Skal ikke si noe på det. Skal ikke si mot deg på det, nei. Hull 7, par 336 meter. Skal over vann igjen. Det kommer egentlig ikke så mye spill. Men skulle du lande der, så er du langt opp igjen til kurv. Da er det en drop som man skal til. Veldig, igjen, en veldig vanskelig birdie. Du må få en disk til å fly straight i 130 meter. Ja. Da har du en putt, eller så turner litt på slutten av. Veldig mange bare sikter seg inn på det første gapet, og så tar man det man får, på en måte. Ja, det er det som er veldig vanskelig med det der, at, at kurva er på høyre sida, så ja. Kastet ditt må avslutte høyre hvis du skal, eller må ikke, men da tar du en lang putt i så fall. Ja, i tillegg så var det en ganske grei motvinn her også. Ja, det er som regel på det hullet her. Motvinn på både hull 6 og hull 7 er standard. Ja, men et veldig fint hull. Absolutt. Det skiller veldig bra for... For alt fra master og open og... Ja, man skal ha litt lengde bare for å komme seg over vann der også. Absolutt. Tørn litt over her, og det er en veldig vanlig feil å treffe det der treet ved siden av de bjørkene her. Ja. Men se, så det på catchcam at du gjerne vil 20-30 meter lenger for da på en måte ha et komfortabelt par da. Ja. Jeg tror han har en del å jobbe med bak der nå. Håkon, se her, ja. Å, fytti. Det er sånn Kevin Jones øyeblikk, da må den her gå i, da. Nei, det er den ikke. Den lander jo ganske så bra, faktisk. Ja, den får vi. Får vi et DG-putt replay på, dette første ikke-putt, kan vi? Altså, ja, det er første ikke-putt replay. Ja. Men, ja, det... Det gikk bra, da, jeg med... Jeg tror han overlevde. Ja. Jeg kan meddele om at Ola Wallestakland så hadde en... deilig liten skli her med, på finalerunda. Det var riktig nok foran da, men så ikke så digg ut. Vebjørn, ja, vanskelig å si egentlig, men han kom litt lenger frem enn Johannes her. Venstre siden her er som regel bedre enn høyre siden, for du har ganske, du har det der treet som er på skrå der også, som faktisk er en med det velta i den stormen. Ja, det var mye som velta. Ja, det var, hvor mange var det? Trær? 70 trær, var det ikke det du sa? Vet ikke, det var villige tilstander. Og insane. Kjellberg bare sikker seg inn på et lite gap her. Treffer jo det veldig fint. Ja, veldig fint innspill. Se her. Her letter vi, eller her letter vi etter disk nå i nesten 3 minutter. Men fant den rett før. Kommer seg til en putt, tror jeg. Ja, ikke helt det innspillet han, jeg tipper han ville ha, men... Kan sette den her. Putt. Ja. Akkurat da venstre. Ja, du var jo følt litt, kan du? Jeg følte de første 9 hjula. Ja. Det er det ikke rart. Ja, ta med deg disken da, kanskje. Ja, vi har begynt å ta en litt grei bogey, men det er helt grei på det hullet her. Ja. Samme, Johannes. Hull 8, par 3, 95 meter. Et ja, litt kortere hull da, vi har spilt de to foregående hullene, men veldig... Tett rough, ja. Mange små trær og en small fairy som ja, bare går slag til venstre egentlig. Så er det et kjent edderkopp tre som ikke lenger er et edderkopp tre. I hvert fall ikke halvparten av det. Nei, så en
lettere putt da. Det er ikke den der ja, du får ikke skipopplevelsen når du kommer opp til kurv. Og så, så har du ikke putt. Men det var ganske tøft da. Du kan ikke legge skjul på det. Nei. Håkon kicker. Ja, treffet gikk nok litt straight. Der det er nok vanlig å gå en slags sånn heiseflip ja, til flatt. Med en fairway eller en midrange. Ja. Johannes går en eller annen Macbeth-diske i hvert fall. Veldig tidlig inn, men ja, kicker over på høyresida. Så til å gå veldig tidlig ut da. Greger. Det er vel kanskje jeg tror ikke en diske er det på, lurer på om det er pure. Pure faktisk. Det var i hvert fall et veldig pure kast. Absolutt, han landet i pin high. Så da, da er det greit. Ser Tobias sitt andre kast der. Ja, jeg kom ganske langt i fram i fairway. Men fortsatt en lang putt igjen. Johannes og hadde en tidlig miss ut til venstre på utkastet. Putt inn fra Håkon her. Ja, blir ganske så kort. Blir faktisk ganske kort og ikke helt ideelt innspillet her, nei. Ja, jeg vet ikke. Jeg så bare på de tilskuerne bak der. Jeg hørte ikke helt å... Nesten fra Tobias. Ja, et godt run, men... har dessverre en bogey her. Johannes får redde paren, men vært nærme nå på en del putter. Den har nok fått seg en rulle, eller? Kanskje? Det er bare litt opphøyd kurve her, så en god putt. Veldig god comeback her tilbake igjen. Ja. Så har vi Håkon for par. Den er ikke ferdig putt av den her. Nei, det er jo på 89 meter. I tillegg til at den er opphøyd. Og jeg må jo si at den ene tre stammen som er foran her påvirker jo litt, faktisk. Ja, du kan ikke snike den over rimmen på fronten der. Nei, og så ser man ikke cagen liksom. Så bomma faktisk Håkon her. En birdie, et birdie for Weber der. Det trenger han. Det trenger han absolutt. Han har ikke hatt birdie sin hull 2 og gått på både en bogey og en dobbel siden det. Setter den. Ja, veldig god putt. Så har vi cleanups. Det er vel Håkon og Kjølberg tar vel bogey begge to. Hver sin bogey. Ja. Ikke et hull jeg hadde regnet med skulle gi så mye problemer for flytbål. Men det er vet at T-paden var litt glatt, og utkastet er ganske krevende. Ja. Ganske spesifikt vinkel du skal ha den ut på. Veldig. Og så er jo, som sagt, roughen her er ganske hard også. Ja. Både Kjølberg og Håkon fikk kjenne litt på den. Rett og slett tre boger og en birdie. Det er et faktum. Godt sagt. Ja. Vi beveger oss inn på hull 9, par 37 meter. Veldig fin T-pad. Ja, det er vel Norges. Den er tøff i hvert fall. Ja. Går oppover hele veien. I en ganske både spesifikk vinkel du skal den ut fra. Du føler du må slippe den på heiser. Få noe til å flippe litt opp. Og så avslutte til venstre da. Ja. Men her også falt det vel litt tre. Gjorde ikke det? Oi, forholdt oppi det? Følte gapet var litt mindre før, men nå er det en stund siden jeg kastet plast, så... Ja, du føler det større? Mindre før. Gapet var mindre... Ja, at det har blitt større nå? Ja. Ja, ja, men det kan stemme det. Oi, en grip-block fra Tobias der, og da faller han ned i trøbbel. Der er det virkelig vanskelig. Har han uflaks, så har han ikke noe
måte å komme seg opp til kurv ordentlig. Nei, det... Kaste noe overhand eller et eller annet. Ja. Kan være vanskelig å kaste backhand herfra. Ja. I alle fall. Det er vel gjerne det du vil ha med, med tanke på hvor kurva står. Håkon går... Heiser hele veien bare. Ja. Det ser ut å funke veldig fint. Veldig vanlig å lande litt sånn der hvor tilskueren står egentlig. Litt sånn opp ja. Til venstre. Heller fade litt mye enn litt flyte. Ja. Johannes gjør et veldig godt kast her og lander på 5 meter og tar nok kanskje sin første birdie, sin ja. Hull 1. Det er trist det også. Ser at Tobias er i trøbbel. Ja. Kommer seg ikke helt opp. Kommer seg faktisk ganske kort og har en lang putt igjen her til å ta bogen sin. Ja. Ja. Sett seg fint der. Vebjørn får... En til birdie. Ja, kan være godt å ta med seg det til backen her nå. Det kommer noen vanskelig hull i starten her. Ja. Ja, setter den. Solid putt. Veldig fint, og går jo faktisk forbi Tobias igjen. Det gjør han faktisk. Etter å ha logget bak den stunden. Ja, to litt slurvete hull fra Kjølberg nå på slutten av front nine. Ja. Mens Vebjørn har utnyttet det. God birdie også fra Johannes som trengte det etter også to litt røffe hull. Ja. Det var jo front nine det. Det var front nine. Skal vi se om scorekortet kommer opp her da. Det gjør det. Og vi har... Faktisk, Mathias Jostal har klatret. The Goat har klatret etter å ha spilt et hull mer. Ligger på minus 4 på runda. Og Aksel Corneliusen også har klatret bra her. På veldig. Minus 5. Johannes har spilt seg litt ned. Sammen med Kjølberg. Men ikke noen store problemer her. Nei. Det var front nine. Det var front nine. Sjekk ut back nine nå. For hvem som vinner. Det må det. Lik, kommenter, abonner. All that good stuff. All that good stuff. Og så ses vi på back nine. Det gjør vi. Ha det.